Jeg har lyst til å takke for det jeg synes har vært en god debatt om et svært viktig tema. Det er ingen tvil om at arbeidet med denne stortingsmeldingen har engasjert langt utover komiteens grenser. Det så vi på alle de som meldte seg til høring, og det tror jeg vi alle kan skrive under på med alle de henvendelsene vi har fått, også etter høringen og mens vi har hatt saker til behandling i komiteen. Men det handler jo, som flere har vært inne på her, at meldingen har mange gode tiltak, men spørsmålet er om vi får til denne endrede praksisen ute i skolen. Og da er jo dialogen med kommunesektoren fundamentalt viktig. For det er altså skoleeierne der ute som sitter med hånda på rattet i det daglige, som gjerne er eiere og ledere av interkommunale og kommunale PP-tjenester, og som skal bidra til å gi dette løftet som trengs hvis vi skal lykkes bedre med spesialundervisningen. Og dette er et komplekst område. Vi har snakket mye her nå om ressursbruken og hvor mye som bindes opp i byråkrati og utredninger. Og den som taper på det, er på en måte eleven og skolen, som mister den ressursen det kunne ha vært hvis støtteapparatet, PP-tjenesten og spesialpedagogene i større grad kunne ha vært skolenær og vært en del av skolehverdagen, drevet veiledning av lærerne og sørget for at flere lærere kunne lykkes bedre med å gi god tilpasset opplæring, og dermed forebygge at man havner ut i utredningstyranniet, nesten kan man si, i forhold til at det ender opp med enkeltvedtak og spesialundervisning. Så det er jo bakgrunnen for at vi tar til orde for dette her forsøket, prøver å desentralisere en beslutning, korte noen svinger, og sørge for at man tar beslutninger på skolenivå, og dermed får raskere avgjørelser. Men det skal skje i samråd med PP-tjenesten, og det må selvfølgelig være under den forutsetning at eleven har en rett, hvis man definerer og mener at det er behov for det. Så brakte Helga Pedersen inn nordområdemeldingen som skal legges frem i dag, og de kompetanseutfordringene som utvilsomt er både i den nordlige og i resten av delen av landet. Men utfordringen er kanskje spesielt stor i nord, i og med at det er der vi har det desidert høyeste frafallet i videregående opplæring. Og da er det, som flere har vært inne på her, et paradoks at skolen opplever at man har for stramme rammer i forhold til å kunne lage pedagogisk og godt tilpasset opplegg som kan fenge elever, som kan bringe dem ny motivasjon til å gjennomføre opplæringen. Så vi har jo utfordret regjeringspartiene og regjeringen i innstillingen på denne paragraf 8.2, og det faktum at man i Ny GIV får til avvik i 10. klasse, mens kommunene så rett påpeker at behovet er for avvik i 8.